Ja, da ble det 2-5 mot Vålerenga i siste hjemmekampen i serien. Nå gjenstår det en match, men hvordan oppsummerer du denne kampen? Jeg synes vi gjør veldig, veldig mye bra. To perioder er ja, veldig sterke av oss. Det som er tungt er at vi slipper inn det 30 sekunder før pause, og selvfølgelig de første byttene i trea, som gjør at vi ikke orker. Så. Men jeg synes vi kriger og kjemper, og ja, ser ut som et hockeylag, liksom. Vi gjør mye bra, og det, ja. Så det er klart du møter et sterkt Vålerenga-lag som spiller for å vinne, så, det, ja. Så jeg synes vi gjør mye bra. Nå er det en match igjen før kvartfinalene trekkes. Hvordan ser du på dette med kvartfinaler? Hvilket lag ønsker du deg i kvartfinalen? Jeg tror kanskje at at Storhamar hadde vært et bra lag for oss å møte. Jeg tror det blir helt en Storhamar og Vålerenga vi kommer til å møte. Sånn sett, jeg er usikker på hvem Vålerenga kommer til å velge. Jeg tror at de har litt mer å tenke på nå enn de hadde for halvannen måned siden. I forhold til hva de skal møte, så får vi se. Det blir spennende. Ja, Espen Knudsen, nå er serien over. Hva slags vurderinger gjør du og Vålerenga dere nå når dere skal velge motstander i kvartfinalen? Ja, det er klart vi ser jo på hvordan det har gått i serien, på, både mot MS og Stjern, men det er ganske likt der. Vi har 6 seire på, mot begge lagene, så det er veldig jevn. Så det er klart det er litt reisevei, da. Det er ikke langt til Fredrikstad, men det er kortere til Manglerud. Men så kommer vi til å høre litt i spillergruppa, tenker jeg også, hva de føler litt for, og så bestemmer vi oss etter det. Så du har ikke bestemt deg noe, men hvilken vei er det heller akkurat nå, hvis du skal, hvis du måtte ta valg akkurat i dag? Nei, Roy og meg er ikke helt enige, altså. Jeg kunne godt tenke meg kanskje å være i Oslo, mens Roy har tenkt litt, kanskje litt mer lyst til å dra ned til Fredrikstad, tror jeg. Så vi har ikke helt blitt enige enda. Og avgjørelsen faller? Nei, vi kommer til å snakke om det litt fremover, på bussen hjem kanskje litt, og sånn, så vi bestemmer oss i løpet av morgendagen, kanskje. Ja. Lykke til. Takk.